det er Stine Oppdal her fra Learn Handball. Jeg har en liten challenge til dere der hjemme. Og det du trenger da, det er en eller annen ball. Egentlig samme størrelse og sånne ting. Det viktigste er at den spretter ganske bra. Og så er det noe som på. Om det er en stol eller krakk eller skammel, så er ikke det så farlig. Challengen, det går da ut på. Jeg drev å øvde en del på det her, var det mindre, men det noen år siden. Og det er da at du rett og slett skal sprette ballen kontinuerlig mellom beina. Og så skal du bytte på å ta annenhver hånd mellom beina, og så under her. Skal du gå sånn her, forhåpentligvis. Yes, da prøver vi. Kom i gang litt først. Ja, der har vi den. Lykke til.